Nei, vi ser da på, som du har hørt, så ser vi på Jesus sitt bibelsyn. Hvor, gjennom det Jesus sier så får du en antydning, ikke bare en antydning, du får en klar forståelse av hva Jesus tenker om Moses, hva han tenker om de gamle testamentlige skriftene, loven, profetene, skriftene. Du ser her i forhold til Noah, vet du. Som jeg nevnte, man ofte gjør om, stort sett når du hører om Noah, så er det liksom sånn barnebok, ikke sant, med fargeblyanter. Men da er det viktig å se her hva Jesus sier i Matteus 24, vers 37-39 da. Som det var i Noahs dager, altså Jesus går god for at Noah er en historisk person som har levd. Det var noen dager der hvor Noah levde, vet du. Slik skal det også være når menneskesønnen kommer. For i dagene før vannflommen spiste og drakk de, gifte seg og ga til ekte, helt til den dagen Noah gikk inn i arken, og de forsto ingenting før flommen kom og tok dem alle bort, slik skal det også være ved menneskesønnens komme. Så det her er, da, ok, det var en fysisk ark, Noah gikk inn i arken, altså igjen liksom, det Jesus sier kontra forskningen, min tro på om Noah har levd og at denne arken ble bygd, er ikke bygd på at de finner noen plankerester på Araratfjellet. Den er bygd på hva Jesus sier om saken. Og jeg har møtt den oppstandende Jesus, og Jesus sier at Noah var en mann som levde. Og det er på en måte profetisk et bilde av frelsen også, med arken, ikke sant? Navnet Jesus forkynte, flommen kom, og Noah og hans familie ble frelst, ikke sant? Og det er på en måte en link der i forhold til de kristne, troen og Jesus kommer tilbake. Så han snakker ikke om dette som om det var et sagn, eller et eventyr, eller en hva skal jeg si, sånn fabel. Det er en konkret mann som har levd. Det samme da med Jonah, vet du, som er sitter i den der, du kan bare lese her, Matteus 12, vers 38-40. Da tok noen av de skriftlærde og fariseerne til ordet og sa, «Mester, vi ønsker å se et tegn av deg.» Men han svarte med å si dem, «En ond og utro slekt søker etter tegn, men ikke noe tegn skal gis dem, bortsett fra profeten Jonas tegn. For som Jonah var 3 dager og 3 netter i den store fiskens buk, slik skal menneskesønnen være 3 dager og 3 netter i jordens hjerte.» Så du ser her at Jesus altså omtaler Jonah som at han faktisk var 3 dager og 3 netter i den der fisken da. Og igjen, ikke sant, den måten som dette har blitt presentert opp igjennom, spesielt da i forhold til barn. Og jeg sier det her liksom sånn, fordi jeg har sett at folk som da vokste opp med den type barnelitteratur, bibeltekster fra Gamle Testamentet, som blir gjort om til, altså, ja, var det Jonah eller var det Pinocchio liksom? Var ikke Pinocchio, han satt i valfiskens buk og med et bord og stearinlys og drakk te og ventet på å bli reddet. Ja, jeg tror Jonah døde. Jeg tror han var i dødsrik og roper fra dødsriket og blir vekt opp fra å spytte av på land, liksom. Ja, men det er jo umulig. Ja, men Gud har skapt universet. Jeg hadde trodd om det hadde stått at det var Jonah som slukte var nå, jeg. Hvis Jesus går god for det, hvis Jesus sier det, ja, det, hvis du sier det, så er det greit. Altså, der har du meg, liksom. Altså, hvis Gud finnes, hvis han har skapt universet, så er det vel ikke noe problem, noen ting. Men jeg skjønner ikke, nei. Du skal forstå det med hjertet. Men det er noe her, vet du, som i huet vårt, liksom, mange ganger. Jesus metta 5000, for uten kvinner og barn, med noen småfisker og brød. Ja, men det går ikke han. Jo, det går han. Hvis han har skapt universet og alle ting, så går vel det han. Er det noe problem, liksom? Jeg skjønner ikke hva folk sitter fast i, men det klarer ikke å tro det. Altså, det er, hvis du tror på Gud, så er det vel ikke noe, ingenting som er umulig. Og ikke bare tro på Gud, du har møtt, fått bevis for Jesu oppstandelse. Vel, da er det helt greit for meg, alt som står her. Hvis Jesus går god for det, så selvfølgelig er det sånn. Ikke noe problem for meg å tro på det da. Du vil også se på samme måte, Jesus, da vi tar ikke alle, for at vi ikke har tatt den ene etter den andre, vet du, for Jesus hele tiden, som jeg sier, hver gang Jesus åpner munnen, så er det å sitere Guds ord hele tiden, ikke sant? Har dere ikke lest? Det er så skrevet. Det gjør han med David, han gjør han med salmene, profeten Daniel. Det er forskjellige som han da hele tiden
henviser til og refererer til. Og på den måten han gjør det på, skjønner, så skjønner vi hva slags syn Jesus har. Og da det, hvis du ser på over ansiktet til Jesus her, det er Jesus da. Så Jesus sånn ut? Nei, det er igjen en datafigur, vet du, som jeg har ja, i et program, så jeg har liksom ja, laget han da. Men da ser du her, hvis vi bare oppsummerer, for nå har vi liksom, nå har vi gått fra basecamp egentlig, og så har vi gått opp til camp 1. Du skjønner bildet, den fjellklatringen. Hva er det vi har, og hør hva jeg sier nå, Jesus, det er Jesus som har tatt oss denne løypa, ikke sant? Hva er det vi har sett at Jesus har sagt? Jo, ikke en, jeg vet, klarer du å lese det? Det som står, ikke en tødder av loven og profeten skal forgå. Skriften kan ikke gjøres ugyldig. Tro på alt det profeten har sagt, det er meg det handler om. Det er en forutsetning at du tror på Moses sine ord før du tror på mine ord. Du ser nå at jeg da snakker i første person her. Det er Jesus som sier det, ikke sant? Vi bare oppsummerer det Jesus har sagt. Det er en forutsetning at du tror på Moses sine ord før du tror på mine ord. Det er lettere å tro på Moses og profetene enn å tro på min oppstandelse. Gud har skapt menneskene. Gamle testamentet er et fundament for å presentere sannheten. Noah er en historisk person som har levd. Det er profetisk i forhold til min gjenkomst og frelsen. Jonah er en historisk person som har levd. Det er profetisk i forhold til mitt frelsesverk på korset. Dette er Jesus sine ord, ikke sant? Det er Jesus sitt syn på det gamle testamentet. Så Jesus siterer gamle testamentet som en urokkelig sannhetsåpenbarer, som han bygger sin egen autoritet på. Ved å tvile på gamle testamentet, tviler man på Jesus. Det er jo svært å si det, men du kan jo ikke si noe annet når du har hørt hva Jesus har sagt. Tro på Jesus innbefatter også tro på hele gamle testamentet. Men vi er jo ikke ferdig med konklusjon, vi er jo bare kommet opp fra basecamp til camp 1, ikke sant? Du kan tenke, ja det var radikalt, ja det blir verre og verre, skjønner du? Du tror at ja det var ja, enda til gode å møte noen teolog som har så radikalt bibelsyn. Ja men Jesus, dette er bare begynnelsen på ekstremisme. Det blir verre, skjønner du? Jesus er verre og verre når det gjelder synet på Guds ord. Vi er jo bare begynt på løypa her. Så er du klar for neste? Vi går steg for steg her, ikke sant? Så da kjører vi. Da ser du utsikten her. Vi har kommet oss litt opp, vet du. Ser du båtene? Der har du Fragell, ligger ute og vaker ute der. Så har du en del andre. Men vi har nå begynt, gått inn i landet, ikke sant? Vi har begynt å bevege oss inn i en forståelse her. Så ser du han Spider-Man. Jesus er med, ikke sant? Han er ikke igjen nede i basecampen. Han er med her, du skjønner det. Det er han som er, han har skjerpet han, som har overført dette bildet i Nepal, ikke sant? Han er skjerpet han som bærer oss inn i sitt bibelsyn. Så da tar vi her noe som denne problemstillingen som jeg nevnte i forrige time her. På hvilken måte var Gud involvert i tilblivelsen av det gammeltestamentlige ordet? For vi har jo sett Jesus da i Lukas 24 her, som vi henter opp igjen her. Så sier, kan bare lese det, hvor uforstandige dere er å trege av hjertet, som har kjeftet på dem, fordi de ikke tror skriftene, til å tro alt det som profeten har talt, altså alt sammen, ikke bare litt av det, alt sammen. Måtte ikke Kristus lide alt dette, og så gå inn til sin herlighet, i det han begynte fra Moses og fra alle profetene, utdannet for dem alt det som er skrevet om han selv i alle skriftene. Det er det vi leste her forrige time her. Men du ser her at disse skriftene som da har blitt til, vet du, gjennom en periode på ca. 1600 år, ca. 40 forfattere, så er det sånn at alle, selv om det da er 39 skrifter, 39 bøker, så er det sånn at alle sammen handler om Jesus. Det er historie formidlet på forhånd. Og på en eller annen måte må jo disse formidlerne av dette ordet, forfatterne, eller de som formidler ordet, de må jo på en eller annen måte ha fått innsikt i det som kommer til å skje. På hvilken måte?
det sånn at Gud da ga dem antydninger og vage bilder som de satte seg ned og formidlet med sine egne ord? Er det noen tror da? Det er det som man da kan kalle for personalinspirasjonsteorien. Eller, det høres veldig tungt og teologisk ut, men det er egentlig bare at de så med sine øyne, og de på en måte hørte, skal jeg si, de fikk noen bilder og greier som de da etterpå prøver å formidle og formulerer og formidler ord som da for dem selv gir mening i forhold til dette møtet med det profetiske eller historien som kommer da. Det er den ene måten, ene forståelsen. Den andre er da dette, at disse som formidlet det gamle testamentlige ordet, de formidlet ord for ord det Gud sa. Altså verbal. Vi har jo allerede sett en antydning, ikke en tøddel av loven skal forgå. Ingenting har spor av menneskelig svakhet. Det er Gud står bak hvert ord. Skriften kan ikke gjøres ugyldig. Vi kom jo etter hvert over i de første kristnes bibelsyn, og Paulus og Peters sitt bibelsyn, vet du. Og du vil se hele skriften er innåndet av Gud, altså du vil se at disse første kristne har nøyaktig det samme bibelsynet som Jesus selv. Så vi, men nå holder vi, nå er Jesus som er på en måte standarden og som staker kursen her. Men da er dette spørsmålet, på hvilken måte var Gud involvert? Og det er det vi skal se på nå da, fra camp 1 her opp til camp 2. På hvilken måte var Gud, er det personalinspirert eller verbalinspirert? Hvis det er personalinspirert, så blir jo konklusjonen at det ikke er Guds ord. Det er mennesker og menneskelige ord, men disse menneskene har møtt Gud, og de har erfaringer som de forklarer og beskriver med sine egne ord, men da vil jo det ordet være preget av deres tid, hvordan de forstår det, deres kultur og alt det her, og selvfølgelig da inneholde masse menneskelige svakheter. Hvis det er verbalinspirert, hvis det er sånn at det er Gud som står bak hvert ord, da har vi en annen. Hvis det er verbal, hvis det er menneskelig ord, vet du, så har vi ikke noe fundament, ikke sant, under våre føtter i det hele tatt. Men hvis det er verbal, hvis det er Gud som står bak det, så har vi et solid fundament for vår tro, ikke sant. Det avgjør veldig hele kristenlivet, dette her, sånn. På hvilken måte var Gud involvert i tilblivelsen av ordet? Og da starter vi med Moses her. Og da skal vi se litt på de forskjellige forfatterne, eller noen forfattere i det gamle testamentet, og se hva de selv sier, hva de selv hevder om det ordet de formidler. Da tar vi bare, ja, vi kan ikke ta, for det er interessant, det går inn 2500 ganger, så vil du se at det er forfatterne forteller om på hvilken måte de formidler ordet. Men vi kan ikke ta alle 2500 skriftstedene. Vi bare tar noe. Jeg skal bare vise deg et mønster her. 2. Mosebok 4, vers 10-12. Da sa Moses til Herren, «Å, min Herre, jeg er ikke en ordets mann, hverken i går, dagen før, eller at du talte, etter at du talte til din tjener. Men jeg er treg med munnen og treg med tunge. Da sa Herren til ham, «Hvem ga menneske munn, eller hvem gjør stum, døp, sen eller blind? Er det ikke jeg, Herren?» Gå nå, og jeg skal være med din munn og lære deg hva du skal tale. Så Gud sier han skal hjelpe Moses i å formidle ordet. 2. Mosebok 20, vers 1. Gud talte alle disse ordene og sa, kolon, prikk, prikk, prikk. 2. Mosebok 24, vers 3-4. Så kom Moses og fortalte folket alle ordene fra Herren og alle lovbudene. Hele folket svarte dem som en røst og sa, alle de ord som Herren har talt, vil vi gjøre etter. Moses skrev ned alle Herrens ord. Du ser det er en fokus på ord her, vet du. Det her vil du se da i 4. Mosebok, så blir det åpenbart 172 ganger. Herrens ord, Guds ord lød. Guds ord kom til han, sier sånn og sånn. 5. Mosebok går det igjen 680 ganger. Så Moses, altså det som er saken, disse forfatter, i hvert fall Moses selv, hadde den overvisningen at dette er Guds ord, det jeg formidler. Og husk på nå, når vi går opp fjellet, nå er Moses tatt følge med oss her, kan du si, i et bibelsyn. Og hvis vi da møter på noe hos Moses som vi synes er litt sjokkerende, så er, her går du, ikke sant? Så går Moses der. Men så er Jesus med, vet du. Jesus er med. Så hvis det er noe Moses sier dette, skjønner jeg ikke, så ser du på Jesus, så nikker Jesus og smiler og sa, ja, Moses er en bra kar. Hvis du ikke tror hans skrifter, kan du ikke tro mine ord. Vi har det i bånd, ikke sant?
Så Jesus har jo gått god for Moses, som en sannferdig vitne, som en profet i Det gamle testamentet, som en som formidler sannhet. Så neste her, Jesaja, her kommer det, Jesaja sier 150 ganger, Herrens ord kom til meg, det lyder sånn og sånn. Jeremia 522, Ezekiel 348, du kan ta lista nedover. Alle forfatterne i Det gamle testamentet hevder og påstår at det er Guds ord de formidler. Så enten er det en gjeng med løgnere, eller så er det sånn at de i hvert fall selv er fullstendig overbevist om at det er Guds rene ord de formidler. Og vi vet, og har allerede sett det, at Jesus har jo gått god for dem alle sammen. Loven, profetene, skriftene. Jesus går god for dem. Han refser Emmausvandrerne at de er trege til å tro alt det som profetene har formidlet. Så du ser dette er knyttet sammen i forhold til at det er en fokus på ord, og det er Gud som står bak. Over 2500 ganger hevder mine venner i Gamle Testamentet at det er Guds ord de formidler. Hva ser vi Jesus her så, sier han. Så igjen og igjen, en fokus på ord. Alle Gamle Testamentets forfattere påstår at det er Guds ord, de egne ord de skriver. Jesus er anerkjent dem alle sammen. Så det er ikke sånn at disse står på egne bein. Vår inngang til også å forstå de gamle testamentlige profetene er Jesus og hans oppstandelse, ikke sant? Vi begynner med Jesus, og så ser vi hva Jesus sier om resten av skriftene. Så Jesus oppstandelsen er inngangsporten til alt sammen. Hva da, når vi kommer over til det nye testamentet? Hør nå denne problemstillingen her nå. Det nye testamentet, de første kristne, de første kristnes skrifter, Nytestamentet, evangeliene, brevene, gjennom evangeliene og brevene, så åpenbares de første kristnes bibelsyn. Matteus er jo en disippel, en apostel, det er han vi kommer til her nå, apostelen Matteus, vet du, som ble kalt av Jesus, og han formidler noen ord her, og hans bibelsyn, skal vi se, harmonerer nøyaktig med hva Jesus sier. Jesus sitt bibelsyn. Hvorfor den der? For at det var noe Jesus formidlet, så var jo et bibelsyn. Og de første kristne har jo nødvendigvis det samme bibelsynet som Jesus. Så la oss bare se noen skriftsteder, eller i sammenheng, eller fort her i Matteus 2. Du kan gå gjennom evangeliene og se på hvordan Matteus omtaler det gamle testamentet, hvordan Lukas omtaler det gamle testamentet, hvordan Peter omtaler det gamle testamentet, hvordan Paulus omtaler det gamle testamentet. Alle disse menneskenes bibelsyn blir åpenbart, og du vil se de har det nøyaktig samme bibelsynet som meg og Jesus. Nei, som du skjønner, som Jesus da. Det er han som er ingen. Hør her, ingen kan legge en annen grunnvoll enn den som har lagt Jesus Kristus, ikke sant? De er nødt til å ha det samme bibelsyn som han. Men Matteus 2, vers 2-6 da. Så handler det jo om Jesu fødsel og liksom ting som skjer i forbindelse med at de må flykte og alt det her. Vi bare leser, jeg bare peker på det som, ja, som er uthevet her. Matteus 2, vers 2-6. Da han hadde samlet sammen alle de ypperstepresten og skriftlærde i folket, altså kong Herodes da, spurte han dem hvor Kristus skulle bli født. Da sa de til ham i Betlehem i Judea, for slik er det skrevet ved profeten. Ikke skrevet av profeten, skrevet ved profeten. Gud skrev ved profeten. Hvis jeg hopper bare ned til Matteus 2 også. Da de hadde reist, se da viste en herrens engel seg for Josef i en drøm og sa, stå opp, ta det lille barnet og hans mor, flykt til Egypt. Der var han til Herodes død, for at det skulle bli oppfylt, som var talt av Herren ved profeten, når han sier, ut fra Egypt kalte jeg min sønn. Talt ved profeten, talt av Herren, talt ved profeten. Du ser her en antydning av at Gud er involvert, og Gud bruker profeten som en mikrofon. Det er altså, når Matteus skal sitere det gamle testamentet, så har han denne forståelsen at det er Gud som står bak. Vi hopper da til apostelens gjerninger igjen. Det er da formidlet av Lukas, og Lukas her siterer noe som Peter sier. Så her tyter både Peters og Lukas sitt bibelsyn fram. Og hør hva jeg sier nå. Når i slutten av Johannes evangeliet, så er det sånn at Jesus da åpenbarer seg for disiplene. Han gjorde det på flere anledninger. Men han driver og steiker noen fisk, vet du, på stranda, og de disiplene er ute og har fisker hele natten, har ikke fått noen ting. Og så skjønner de at det er Jesus. Johannes kaster seg i vann og svømmer inn, og du kjenner til historien. Og Jesus da sitter der med disiplene, og han snakker til Peter.
Peter, elsker du meg? Ja, du vet jeg elsker deg. Jeg elsker deg mer enn disse. Ja, du vet jeg. Og så han spør han tre ganger, ikke sant, i forhold til, har du meg kjær? Og så sier da Jesus, fø mine får, vokt mine får, sier han til Peter. Du kjenner til det? Og da er spørsmålet, på hvilken måte er det Peter skal fø og vokte fårene? Det er jo gjennom forkynnelsen. Det er jo ikke sånn Peter går rundt med en sånn der kjepp, og liksom, og der har menigheten som en sånn saueflokk, hvor han liksom pisker og slår dem, eller har en sånn fysisk gjerde. Det er jo gjennom Guds ord at Peter før og vokter fårene. Det er jo det redskapet forkynnere, predikanter, tjenestegavene, om du vil, har i forhold til å oppmuntre, formane, trøste, styrke, gi mat, næring. Guds ord er åndelig føde. Det er det som på en måte, er det ikke derfor dere fare vil, fordi dere ikke kjenner skriftene? Er det ikke derfor du alltid går rett, fordi du kjenner skriftene? Også Guds ord er jo det som på en måte er redskapet du har, ikke sant? Så det bibelsynet Peter har er jo ufattelig viktig hvis han skal klare å gjøre en god jobb i forhold til å fø og vokte fårene. Er du enig i det? Og her kommer det fram. I de dagene sto Peter fram. Og det, som jeg sa, det er Lukas som formidler det her. Men det er egentlig Peters bibelsyn som blir åpenbart. De dagene sto Peter fram, midt iblant disiplene. Tilsammen var de omkring 120 på ett sted. Og han sa, menn og brødre, dette skriftord måtte oppfylles som den hellige ånd på forhånd talte ved Davids munn om Judas. Han som ble veiviser for dem som tok Jesus til fange. Altså, David har jo formidlet veldig mye av salmene. Og salmene i Bibelen går for å være de poetiske, ikke sant? Det er en del av Israels kultur, ikke sant? Det er salmene og harpe, og liksom der driver David og synger, lager noen sanger, liksom, tenker man. Men hør her, av alle de gamle testamentlige skriftene, salmene er de ordene som oftest blir sitert i det nye testamentet som profetisk ord. Skjønte du hva jeg sa nå? Salmene, altså Jesus siterer salmene hele tiden og sier at det er profetisk, det er, hva skal jeg si, om meg. Og vi tenker, ja, salmene er en sangbok, liksom. Nei, det er den hellige ånd som ved David har formidlet dette ordet. Og det gjelder for alle, hele det gamle testamentet. Men du ser her i Peters bibelsyn. Jeg tenker da at hvis Peter her hadde hatt et bibelsyn som gikk på tvers av Jesus sitt, så tror jeg Jesus hadde vært veldig snar til enten å bytte ut Peter og finne en annen hyrde, eller så hadde han vært på Peter og sagt at, hør her, du, hvor treg du er av hjertet og tro og loven og profeten og skriftene. Det har vi jo sett i Lukas 24, ikke sant? Jesus sier, tro på dem. Hvis du ikke tror på dem, kan du ikke tro på meg. Helt åpenbart at dette er knyttet sammen. Hvis vi da går til Apostlenes gjerninger 4, vers 23-31, så er det hele menigheten, de første kristne, kommer sammen. Da er jo apostlene har blitt piska, ikke sant, forfulgt da, og kommer til sine egne. Fortalte alt det ypperste prestene hadde, og de eldste hadde sagt det. Da de hørte dette, løftet de samstemmig sin røst til Gud og sa, Herre, du er Gud som har gjort himmelen og jorden og havet og alt som er i dem. Du som ved din tjener Davids munn har sagt. Ikke sant? Altså åpenbares. Du har skapt alle ting. Alle ting har blitt til ved deg. Vi tror at du står bak skapelsen. Og det er du, Gud, som ved Davids munn har sagt. Det er ikke David. Vi driver ikke og studerer jødisk kulturarv. Vi studerer Guds ord. Vi studerer det ord som Gud har åpenbart gjennom David. Hvorfor raste folkeslagene? Hvorfor planer folkene tomme ting? Hvor jordens konger stilte seg opp, og fyrstene samlet seg sammen mot Herren og mot hans Kristus? For i sannhet, de samlet seg sammen mot din hellige tjener Jesus. Han som du salvet, både Herodes og Pontius Pilatus, sammen med hedningfolkene og Israels folk, for å gjøre det som din hånd og ditt råd på forhånd hadde bestemt, skulle bli gjort. Nå, Herre, se til truslene deres, og gi dine tjenere, og tale ditt ord med all frimodighet. I det du rekker ut din hånd og til å helbrede, og tegn og under skjer ved din hellige tjener Jesu navn. Da de hadde bedt, skalv stedet hvor de var samlet. De ble alle fylt av den hellige ånd, og de talte Guds ord med frimodighet. Hva, lurer på hva det var i den bønna som gjorde at Gud ble så glad. Du ser at det er en fysisk manifestasjon av Gud, eller stedet skjelver, ikke sant? Og hva er det de har bedt i den bønna? Nei, de har vittnet om sin tro på Guds ord.
Det vitner om at de enige med det ordet sier, og det, deres bønn om at det ordet må bli prekt. Du ser her at de har ikke en tro på Jesus som løsrevet fra ordet. Det ikke sånn at de hovedsakelig driver med kurong i kjelleren. Det kristne, liksom, de tenner noe stearinlys og så driver med kurong, liksom. Jeg har vært i en sammenheng her for noen stund siden, altså de hadde, for meg, totalt fremmed form for kristendom. De skulle skrive en del ting på lapper, og så skulle kive inn i peisen, og så skulle det brenne opp, og så var det noen kar med noen vann, og så var det noen greier de skulle holde. Noen religiøse øvelser som jeg ikke skjønner noen ting av. Kraften ligger i ordet, det vi ser. La Guds ord bo rikelig blant dere. Før mine får, vokt mine får. Mennesker lever ikke av brød alene, men hvert ord som går ut av Guds ord. Du ser her viktigheten av Guds ord. Og det her som de ber om, at de må en frimodighet med å forkynne Guds ord. Hvorfor er det viktig? Fordi det er en motstand. En vanvittig motstand, skjønner du. Jeg hadde tre møter i går. Og jeg har vel nevnt det for dere tidligere, og da hadde jeg liksom, ja, vitner om at du kan be og få svar. Ja, det er knapt noe som gir så mye motstand som et sånt budskap, som i utgangspunktet er positivt. Folk har nesten banket meg opp, vet du, for at jeg kommer og forteller at Gud er god, liksom. Jeg fortalte om det koret, det skal jeg ikke gjøre igjen, men det var, jeg husker en annen, hun kommer fram og griner og dirrer. Hvorfor forteller du ikke at det ikke funker? For at du har vitnet om at Gud svarer bønn. Be meg at du skal få sin glede på å være fullkommen. Og det likte de ikke å høre, ikke sant? Og det er kristne. Så det er på en måte, men så er det andre områder, ikke sant, som hvor det er nederlag og det ender med død, men det, selv det er en seier, ikke sant? Da er du hjemme i himmelen, da slapp du måke snø i vinter. Da er du hjemme i herligheten. Det er, samme hvordan det går, så ender det med seier. Er ikke det positivt, da? Det var ikke det. For meg er det i hvert fall det. Om det ikke er det for deg, så er det for meg. Du har evighetsperspektiv. Så om du snubler og det ender med nederlag i denne verden, ja, så er det i hvert fall hjemme hos Herren, og det er bedre enn å være her. Så det kan ikke ende med noe annet enn seier, ikke sant? Og glede. Så gleder over dette. Du har evighetsperspektiv, så det hører med. Men det er også en side av saken at Gud ønsker å hjelpe oss i denne verden. Og det er be til meg hva du skal få. Så det er nesten så vi må be om unnskyldning for at vi forkynner det, ikke sant? Du blir anklaget. Det er en side av saken. Det andre er at det ordet som evangeliet om Jesus oppstandelsen, folk blir hakka sprø, ikke sant? Gærne. Dreper det. Blir forfulgt for det ordet. Og derfor kreves det en guts og inspirasjon å tørre å stå for Guds ord, ikke sant? Og i hvert fall da i forhold til bibelsyn også, ikke sant? Det henger med her. Synet på Guds ord. Det er, ja, en veldig viktig greie. Fordi at fra Edens hage og fremover, så er det noe det har vært motstand på, så er det bibelsyn, ikke sant? Der har Gud virkelig sagt. Det er det som er djevelens strategi hele veien. Så derfor er det veldig viktig å holde dette opp, det som jeg prøver å formidlet til deg nå. Men da, nå har vi har sett Moses og de gamle testamentlige, hvordan de så på seg selv. Vi har sett Matteus, Lukas, Peter, de første kristne. Vi har sett deres syn, altså fått en antydning av deres bibelsyn. Og vi ser at det harmonerer med det vi har sett Jesus sier, ikke sant? Og nå skal vi ta for oss en type som heter Paulus. Og han er jo liksom ikke en hvem som helst. Han er et utvalgt redskap for Gud, ikke sant? Til hva da? Til å formidle ny åpenbaring. Til å formidle mer Guds ord. Dette kommer vi til i den neste delen. Hva skal jeg si? Lese og forstå Bibelen rett, så skal vi ta dette mer nøye. Men det er ting som blir åpenbart etter at Jesus dro, vet du, som i tidligere tider ikke har blitt åpenbart. Slik det nå ved ånden har blitt åpenbart for hans hellige apostler og profeter. Nemlig at hedningene hører med, og så videre. Dette er i Efeserbrevet. Men da er det en type som heter Paulus, som vi bare skal se på her. Apostlenes gjerninger 22, vers 12-16. En som het Ananias, en gudfryktig mann etter loven, som hadde godt vitnesbyrd blant alle jødene som bodde der, kom så til meg, Paulus vitner da, om hans sin omvendelse, vet du. Og han sto der hos meg og sa til meg, «Bror Saulus, motta synet ditt!» Og i samme stund så jeg opp på ham. Så sa han, dine fedres Gud har utvalgt deg for at du skal kjenne hans vilje, se den rettferdige, altså se Jesus, høre røsten fra hans munn, for du skal være hans vitne for alle mennesker om det du har sett og hørt.
Og nå hva venter du på? Stå opp og bli døpt og få vasket seg bort syndene dine i det du påkaller Herrens navn. Altså, vi skjønner at Paulus her er et helt spesielt utvalgt redskap for Jesus til å formidle ny åpenbaring. Han forteller jo om denne omvendelsen flere steder, og et annet sted så sier Jesus det, eller Paulus forteller jo, ja, forteller denne omvendelsen ved flere anledninger. Apostlenes gjerninger 22, dette er vel i Jerusalem, han forteller det i Caesarea for kong Agrippa og Festus, det er vel over i kapitel 24, tror jeg, eller 24 eller 26, husker ikke i farta, men han sier da, hvor det blir åpenbart da, at Jesus sier, du skal være et vittne om det jeg skal åpenbare for deg. Det er en annen ordlyd, men det er nøyaktig det samme som står her. Paulus har fått dette oppdraget å fullføre Guds ord. Og hør hva jeg sier da nå. Paulus sitt bibelsyn vil jo være ufattelig viktig i forhold til det oppdraget han har. Hvis han skal være et redskap for Jesus til å formidle Guds ord, så er jo hans syn på dette, syn på Bibelen, syn på det ord som er tidligere skrevet, er jo ufattelig viktig. Så la oss da se, og ta med det her sammen med mange. Dette er jo det redskapet som Gud utvelger seg for å formidle en tredjedel av hele det Nytestamentets ord. Så formidle frelse til en hel verden. Hans oppdrag er ufattelig viktig, det håper jeg du skjønner. Men vi skjønner at det Paulus kommer med ikke er hans ord, vet du, det er Guds ord. Jeg har den tro at det er Gud som står bak det ordet som Paulus også formidler, for det er det Jesus sier, du skal være mitt redskap. Men da ser vi bare her sånn, noe Paulus sier selv om det ordet han formidler, for han formidler da ord gjennom tale, men også gjennom brev. Gjennom brevene, ikke sant? Så er Guds ord åpenbart. Og da kan vi bare lese her Kolosserne 1, 24-26, eller 28. Som en slik, altså som en evangelisk tjener, gleder jeg meg nå i mine lidelser for dere, og oppfyller i mitt kjød, som mangler i Kristi lidelser, for hans legemes skyld, som er menigheten. For den ble jeg en tjener etter den Guds forvaltning som ble gitt meg for dere, og fullføre Guds ord. Du ser her at Paulus da ikke kommer med lua i handen, han liksom peker på seg selv. Jeg er en apostel kalt av Gud til å formidle Guds ord, formidle en ny åpenbaring. Hemmeligheten som i tidligere tider og for tidligere slekter har vært skjult, men som nå har blitt åpenbart. Så det er en ny åpenbaring, ikke sant? Som Paulus kommer med. For hans helige. For dem ville Gud gjøre kjent hvilken rikdom og herlighet det er blant hedningene i denne hemmeligheten. Det er Kristus i dere. Håp om herligheten. Ham forkynner vi, og vi formaner hvert menneske og lærer hvert menneske i all visdom. Lærer hvert menneske i all visdom, for at vi kan fremstille hvert menneske fullkommen til Kristus. Så her beskriver jo Paulus også flere andre steder, blant annet i Efeserne 3, så forklarer han det at det er Guds ord det vi kommer. Vi så her også i 1. Korinther kapittel 2, så sto det at vi formidler med Guds visdom, ikke menneskelig visdom, men med Guds visdom formidler vi åpenbaring. Et sjelisk menneske tar ikke imot det. Så han peker på at vi kommer her med Guds ord. Og da er det, når du følger Paulus og hører hva han sier, hvordan han omtaler skriftene, så vil du også se hva slags bibelsyn han har. Men hør hva Paulus sier her. Verken i tempelet, eller i synagogene, eller i byen, ble jeg funnet i ordskiftet med noen, eller i ferd med å lage opprør i folket. For det er jødene som anklager, ikke sant? De kan heller ikke bevise alt det de nå anklager meg for. Men dette bekjenner jeg for deg. At etter den veien som de kaller en sekt, tjener jeg mine fedres Gud på den måten at jeg tror alt det som er skrevet i loven og i profetene. At han tjener Gud på den måten som Jesus sa at vi kan tjene Gud på, eller bør tjene Gud på, nemlig ved å tro på alt sammen. Og her snakker de om det gamle testamentet, ikke sant? Så underforstått, det går altså an å tjene Gud på en måte hvor du ikke er involvert i skriftene. Det går an å, liksom, ja, jeg er kristen og jeg tjener Gud, liksom, men skriften betyr ingenting for meg. Men du ser her at Paulus tjener Gud på den måten at han tror alt som er skrevet i loven og profetene. Ja, også det håp til Gud, som også disse selv venter på, at det skal finne sted en oppstandelse av de døde, både av de rettferdige og de urettferdige, siden det er slik, legger jeg selv alt det vind på å ha en uskatt samvittighet overfor Gud og mennesker. Jeg tror det har da noe med at hans tro og hans virksomhet er grunnlagt på de rammene som Guds ord gir, ikke sant? Han tjener Gud på den måten
at skriften viktig. Så du også ser her i 2. Timoteus, det et veldig kjent skriftsted, som du sikkert har hørt. Men det da, Paulus skriver til Timoteus, 2. Tim 3, 14-17. Men du må holde fast fram i de sannhetene som du har blitt lært og overbevist om. Sannhetene. Og det ordet sannheten, vet du, i vårt humanistiske, relative samfunn, hvor alt er objektivt, og ja, de som hevder å ha funnet sannheten er de verste, vet du, intolerante. Så er jo det er viktig å se, vet du, at Guds ord setter et likhetstegn mellom sannheten og Guds ord. Hellige dem i sannhet, ditt ord er sannhet. Johannes 17,4 er det vel det, tror jeg. Eller i hvert fall kapittel 17 der. Jesus setter et likhetstegn mellom Guds ord og sannheten. I de sannhetene du har blitt overbevist om, for du vet hvem du har lært dem av, og helt fra barndommen av har du kjent de hellige skrifter, som har kraft til å gjøre deg vis til frelse ved troen på Kristus, Jesus. Hele skriften er innåndet av Gud. Hør hva jeg sier nå, dette er et veldig viktig poeng. Det er ikke bare det at det er de forfatterne, eller de som formidlet Guds ord, som var inspirert, og så formidlet de ord, at inspirasjonen var i dem. Det er ordene som er inspirert. Skjønner du forskjellen på det? Det er ordene som har kraft i seg. Han sendte sitt ord og helbredet dem. Ordene, de er legedom for hver dem som finner dem. Ord om korset er en Guds kraftig frelse. Så en ting er at du og jeg kan være inspirert, og den hele ombord i deg og meg. Men det som er viktig å skjønne når det gjelder skriftene, det er at det er skriften som er levende. Det er skriften som har i seg liv, og som har evnen til å kunne føde mennesker på nytt. Vet. Vi er gjenfødt ved Guds ord som lever og blir. Da går det et steg videre, kan du si, i forhold til inspirasjonstanken, at det er ordene som er i levende. Og det gjør det alltid spennende å dykke inn i skriftene her. Men hele skriften er innåndet. Den er nyttig til lærdom, til overbevisning, til rettledning, til opplæring i rettferdighet, for at Guds menneske skal bli satt i stand og utrustet til all god gjerning. Og det her er jo da interessant at se, når Paulus da formidler ny åpenbaring, for det gjør han, vet du. Og det er på en måte å gå videre forbi Moses, ikke sant? Frafallet fra Moses, lov førte ingenting til fullkommenhet, et bedre hopp føres inn, så Jesus, Paulus, vi kommer med en ny pakt, og vi kommer med noe som på en måte provoserer og utfordrer det som tidligere har sagt. Likevel vil du se at Paulus, på samme måte som Jesus, henter fram det gamle testamentet i ordet for å underbygge sin autoritet. Romerbrevet da, som går for å være det viktigste skriftet som Gud formidler gjennom Paulus, det har 18 sitater fra det gamle testamentet. Så det er ikke sånn at vi liksom setter en strek over det gamle testamentet når vi nå lever i den nye pakt. Det her skal vi komme til, lese og forstå Bibelen rett. Nei, jeg gjennom den sightseeing-tur i Bibelen som vi har vært gjennom, vet du, så brukte vi omtrent 3/4 i det gamle testamentet. Hvis du husker det, så for at vi blir anklaget, ikke sant, for at jeg glemmer hele gamle testamentet, liksom. Nei, vi tar vare på hele, så hele skriften er innåndet, men jeg leser Bibelen på den måten Bibelen selv forklarer meg at jeg skal lese den. Jeg må finne Jesus der. Da kan du forkynne ut fra hele boka, vet du, og formidle frelse og livet i Gud, og som det står her, hele skriften, kraftgjøre vis, den er liksom for opplæring, rettledning, overbevisning, for å sette Guds menneske i stand og utruste til all god gjerning. Så vi bruker hele Bibelen. Men jeg må lese og forstå det gamle, den gamle pakt på rett måte. Men det kommer da i neste moment her. Nå bare underbygger jeg at Bibelen er Guds ord, det er det som er vår agenda her nå. Ok, vi har sett da de første, ikke sant, Matteus, Lukas, Peter, de første kristne, Paulus. Alle har det samme bibelsynet. Du ser det. Og er det noen sted her jeg overdriver? Jeg tjener Gud på den måten at jeg tror alt som er skrevet, sier Paulus her. Hør hva jeg sier nå. Når Paulus da reiser rundt i Romerriket, for det er det han gjør da, så reiser ikke han alene. Nei, Jesus er med. Nå, ikke dra dit, dra dit. Han kommer til Korint. Jeg har mye folk i denne byen. Bli her, prek. Jeg skal være med deg. Han er der i 18 måneder, ikke sant?
Jesus åpenbart seg for ham flere ganger i Jerusalem, som vi så her i Apostlenes gjerninger 22, så Herren selv sto med meg i fengsel og styrka meg. Vær frimodig, ta og ti ikke. Altså som du har preka for jødene i Jerusalem, sånn skal du stå framfor keiseren. Altså, Jesus er vanvittig fornøyd med den måten Paulus preker på. Skjønner det? Han sier, kjempebra, Paulus, stå på, dette er veldig bra. Men du kommer til å lide mye vondt på grunn av det her, men det er bra, kjempebra det du holder på med. Altså, jeg tror at hvis Paulus hadde vært på avveien når det gjaldt bibelsyn, så tror jeg Jesus hadde rettledet ham. Men det gjør han ikke, vet du. Han er kjempefornøyd med det Paulus holder på med, og det Paulus vitner om. Og det skjønner vi jo, for det er jo nøyaktig det samme bibelsynet Jesus selv har. Så det som forundrer meg er da hvorfor kristne absolutt skal ta seg noen sånne kjøkkenteologer som sitter hjemme og kokler opp et eller annet som går på tvers av hva Jesus, Peter, Paulus, de første kristne formidler. Vi skjønner jo at vi må, dette her må jo påvirke mitt bibelsyn. Når jeg møter en sånn massiv greie som det er sånn. Her henger du på her. For, ja. Hvis vi da tar litt i forhold til det profetiske ordet vi har sett da, lån profetens skriftene, det er meg det andre om. Altså to tredjedeler av hele Bibelen er profetisk, vet du. Historie fortalt på forhånd. På hvilken måte er det disse forfatterne ble inspirert, og vi underbygger her at det er verbal, det er ord for ord. Og da ser vi her i 1. Peter 1, vers 10-12, også i 2. Peter 1, vers 19-21, så formidler Peter her på hvilken måte dette skjedde. Om denne frelsen har profetene grundig undersøkt og gransket, de som profeterte om den nåde som skulle komme til dere, i det de gransket etter hvilken eller hva slags tid Kristi ånd som var i dem, viste til da han på forhånd vittnet om Kristi lidelser. Du ser at Kristi ånd var over dem i dem og vittnet om dette ordet. Så profetene her er jo egentlig bare et tomme redskap. Det er Jesus som formidler dette ordet, som altså kommer i det gamle testamentet. Kristi ånd. Ja, men vi stopper der siden det ringte, så bryter vi, og så bare fortsetter vi etter pausa. Men nå er det lunsj, er ikke det? Jo. Og det tror jeg du trenger. Og jeg også. Men går det greit, du får det. Jeg spør av og til, liksom, får du noe ut av dette her? Liksom. Men skjønner du viktigheten av det her? Skjønner du på en måte at hvis man liksom er en sånn liberal teolog, for det finnes det masse, skjønner du? Masse. Som totalt latterliggjør at Bibelen er Guds ord. Ja, da har du et kjempeproblem med Jesus, og med Peter og Paulus og de første kristne. Da står du for noe helt annet enn det Jesus står for. Og da velger jeg å følge Jesus, jeg vet, mer enn jeg følger deg.